Dig, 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 digging around. Dig, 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 digging the ground. I got my spade, I got my hoe, I got my rake and I'm ready to go. Halloj, halloj, det en Halvard Syversen som har lyst til å, ja, rett og slett hylle påsken. Ønsker alle sammen en riktig god påske her fra oppe i Kvakne. Og i og med at det ble god vær i dag, så tenkte jeg rett og slett at jeg skal hylle høna. Rett og slett, for påsken er jo, ja, utover religiøse. Så det klart at påsken, den i Norge i hvert fall oppe i Kvakne, så setter vi umåtelig pris på høna. Og for det jo mye speiling, og det påskeegg, og det mye slike tradisjoner, og derfor har jeg lyst til å fortelle litt artig historie, da. Om akkurat dette her med høner og slike ting, og det skjønner det oppi her, dette jo gammel historie fra lenger bak i tid, men jeg har lyst til å ta del. Og det at det skjønner det at jeg sliter litt med allergireaksjoner, og så det at vi har altså han som altså doktor oppe i Kvakne, han driver litt alvorlig tid, sånn det både altså dyrlege og doktor oppe her da. Og så det der at dette her venteværelse, det var jo hardstappet, det var jo jeg og en til da, altså jeg hadde jo klart med, altså jeg hadde jo allergiske ereksjoner en en til, og så var det en der slags kameraten min, han hadde fått noe klabb på hønene sine, rett og slett lus på høna. Og så jeg ble noe inne da, fikk lagt frem hva som var galt med meg, og ble kjent uttatt på venteværelse, og han med hønene, han ble da, ja, måtte må bli jaget innan da, og fikk lagt frem hva slags problem han hadde, for han hadde fått lus på hønene sine, rett og slett, og det jo plage når du driver med høner og får lus på høna di. Så vi satt med på der, men mens vi satt der, så hadde nok hatt litt trabelt han der dyrlege og doktoren, slash, som du heter på språket. Og så hadde nok forvekslet, altså jeg fikk da, altså med, altså hva slags, hva heter det da, når du går og doktoren, så får du slik respekt. Respekten at han med hønene fikk jeg, og han med hønene fikk da respekten min, så jeg var på apoteker da, eller altså ned på kooperativen, for der vi har slik kombilokaler. Og der fikk jeg meg vi alvorlig tube hjemme. Og basa meg hjemme, at vi så opp på soverommet og ranget om min ene del da, for det så kom jeg jo som drev og vasket hjemme opp igjen en dag, så sier det at nei, men Halvard, var det så gærlig at det er det, sa nei, men det står på tube her, sa jeg, at det skal smøres på pinen som høna skal sitte på. Da synes jeg det er helt artig da, men på vegne til mange av oss som vi kan vakne, så har jeg lyst til å ønske alle sammen en riktig fredfullt påske. Og da vil jeg ta og rett og slett ta det vi kaller for kvakneknerten oppi her. Da må vi først gjøre på høl på egget og tøna, så må vi ha til denne gugga. For dette kaller vi en sånn starter. Det er dette vi starter med morgenen oppi her. Før ja, vi har noen slike påskeritualer som vi ikke er helt klar over selv, men det er jo verden, og så dette her er noe vi gjør stort sett for påske. Dette kan vi legge av der til å lage påskepynta. Og så må vi da ha selveste kvakneknertene som laget, det er ikke noe for offentligheten, men dette er tradisjon. Så på vegne til oss og Big Kvakne, en riktig god påske til deg alle ihop. Skal vi se. Dig, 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 dig